Dette er Fin fredag, live fra NRK Marienlyst. Ta vel imot Kristine Magnussen! Fin fredag! Jeg har tatt på meg snurreskjørt for å feire at det er helg. I dag får vi besøk av en fyr som har imponert hele Norge med morsomme fylletriks og fantastiske illusjoner, nemlig han her. Alex Alexander kunne helt sikkert bare trylla seg selv inn i sofaen bak meg, men jeg tror han har tenkt å bruke døra som helt vanlige folk. Jepp! Der er han! Han skal selvfølgelig trylle for oss, og så skal jeg prøve å få ham til å avsløre et trylletriks til deg som ser på. Og så må han selvfølgelig gjennom stemmeskiftet. I tillegg kan du glede deg til dette. I Frekk fredag tror tre elever fra Frogner skole at de skal få møte selveste kongen. Det blir dårlig stemning når de tre Mia-jentene møtes for første gang på lenge. Og i musikkvideoduellen er det du som bestemmer om du vil se to kule gutter rappe. Sett FFA for Erik og Chris med Dra tilbake. Eller en kul jente som synger Send FFB for Samsaya med Superhero. Uansett hva du stemmer på, så kommer det til å bli kul musikk. Men nå er det et nytt år, det er en ny sesong Fin fredag, og vi vil ha besøk av den beste illusjonisten vi vet om, nemlig Alex Alexander! Hei! Velkommen! Sett deg ned! Veldig glad for at du ville komme. Ja, takk for at jeg ville komme. Det første jeg lurer på, kan du gjøre et triks med en eneste gang? Ok, men da må du hjelpe meg. Ja. Ok, litt farlig triks. Vi skal farlig. Brenne, så vi skal ta den farlige lighten. Veldig farlig lighter. Så hvis du kan ta den, tenne på den, så har vi en tråd her. Ok, tenn på lighteren, tenn på lighteren. Er du klar? Ja. Hæ? Oh, den var skarp. Hæ? Jeg var veldig skarp. Det var veldig godt å trylle. Allerede er jeg imponert. Ja, du har tatt med deg en hemmelig ting. Ja, det har jeg. Som du putter i den boksen. Og den kan du som ser på vinne. Hvis du ringer 815-21-101 og stiller ja eller nei spørsmål til Alex. Det blir vel bra. Vil du gi et bitte litt hint? Ja, det kan jo hende. Altså, alt med meg er jo litt magisk. Ja. Så kan det, det er noe magisk. Noe magisk oppi det. Vi får se. Det er jo mange som lurer på ting om deg. Mm. Og Håvard, han har stilt det spørsmålet som alle flest lurer på. Nemlig, når begynte du å trille, og hva var ditt første triks? Jeg var 5 år, og da fikk jeg den her. Min første tryllebok av bestefaren min. Mm. Og det var min store inspirasjon. Det var... Og da begynte du å trylle med én gang? Ja, en av de tingene som jeg faktisk lærte i den boka, det var det her. Ja. Vi tar en mynt sånn, ikke sant? En femmer, så vi kan se der. Mm. Og veldig viktig å følge med, for hvis vi ikke følger med, så går du glipp av det som skjer. Ikke sant? Den er borte! Jeg fulgte ikke med. Men jeg hadde også en annen, som er litt morsom. Ja. Det var en av de første tingene jeg opptredde med. Ja. To røde skumballer. Ja. Du peker på en av dem, hvem du vil, den røde eller den røde. Er det samme hvilken? Ja, det spiller ingen rolle. Ja, da vil jeg ha den som er rundest, den der. Den rundeste røde, kan du si. Så hvis jeg legger den litt der da, og så tar du... Passe på den. Jeg holder den. Sant? Så vi har en her, og hvis du åpner hånda di, så får du den. Så vi holder en hver, kan du si. Så bare hold så hardt du bare kan. Ikke åpne opp før jeg har telt til tre. Ok, Kristine? Okay, jeg holder det hardeste jeg kan. Veldig bra. Kjenner du at jeg tar på hånda di sånn? Ja. Bra. Kjenner du at jeg tar på hånda mi sånn? Nei. Nei, du skal ikke det, altså. Nei, det var ikke bra. Ok. Nei. Så åpne opp sakte. 1, 2, 3. Nei! Det er begge! Ja. Ok, det
det var veldig bra, men så har du liksom lært deg bedre og bedre og større triks. Ja, absolutt. Begynte å bytte plass med damer og forskjellige sånne ting. Ja, bytte plass og hoppe ned i vanntanker og litt skummelt. Men... Og så er det mange som liker å se på deg trille. Ja, det er kjempehyggelig. Sudarat og Fredrik, de har faktisk blitt så inspirert at de har lyst til å trille selv. Oh. Men de synes det er vanskelig å lure på om du har noen triks som de kan lære. Ja, absolutt. Ja. Men selvfølgelig, det er jo sånn at vi skal jo egentlig ikke røpe hemmelighetene. Nei. Men siden dette er første programmet i 2012 med Fin Fredag, skal vi gjøre et lite unntak. Ok? Og da er det viktig nå at alle der hjemme følger med. Det vi trenger er rett og slett en strikk. Gummistrikk. En vanlig gummistrikk som dere har hjemme. Mm. Og skal dere sette strikken på de to fingrene, altså pekefinger og langefinger. Lokke hånda, så kan dere bare knipse. Hva? Og så... Den bytta plass. Kommer den over dit, ikke sant? Så det vi til og med kan gjøre fra andre siden, fra lillefinger og ringfinger, bare knipse. Og så kommer den over. Ja, men ok, da må du vise det. Ok. Nå skal jeg ta dere med bak kulissene, så jeg skal snu meg litt, så dere faktisk får se baksiden her. Sant? Strikken på de to fingrene. Når jeg viser strikken og lokker hånda, så legger jeg strikken over fingertuppene sånn. Nå skal jeg åpne hånda veldig sakte, ok? Sånn at dere kan se hva som skjer. Da kommer den over dit. Men kan alle lære seg det? Det må åpne Absolutt. Veldig fort, da. Men det må åpne fort når vi skal gjøre det. Ja. For da, da hopper den. Kommer den fort over sånn. Mm. Veldig bra. Du, er dette noe som alle kan lære seg? Absolutt. Kan Men man må jo øve. Man må jo øve masse for at det skal se fint ut og at det ser magisk ut, da. Jeg får 7A på Langehus skole. De lurer på om du noen gang har tabbet deg ut på scenen. Ja, det har jeg faktisk gjort en del ganger. Har du det? Men så er det gjerne sånn at jeg finner på nye ting underveis noen ganger, da, ikke sant? Sånn at selv om kanskje jeg vet at jeg har gjort noe feil eller tabbet meg ut, så gjør jeg noe annet så at folk ikke skjønner at jeg faktisk har tatt meg ut allikevel, ikke sant? Og det er jo også litt magisk, ikke sant? Ja, det er noe med veldig. Det at ikke man røper. Du at man øver faktisk, deg på det også. Ja, ja, absolutt. Altid på alle ting, så man vet hvis noe går galt. Vi har en spørsmålstafett. Mhm. Og Jenny Skavlan, hun var vår forrige gjest, og hun visste ikke at du skulle komme, men hun har stilt et spørsmål til deg likevel. Kult. Og det kommer her. Kjære du, som ikke helt vet hvem er henne, hva er ditt nyttårsforsett? Mitt nyttårsforsett, ja. Ja, faktisk, nå skal jeg være helt ærlig og si at jeg har egentlig ikke noe spesielt nyttårsforsett. For jeg har en sånn følelse i fjor, i 2011, at 2012 bare kommer til å bli et så bra år, at jeg følte liksom at jeg tror alt bare brikkene kommer til å gå litt sånn magisk sett på av seg selv. Da, bare. Av seg selv? Ja, liksom klaffe liksom. Ja, så du trenger ikke nyttårsforsetter? Nei, jeg har følt det jeg ikke trenger. Jeg har bare liksom følt at jo, nå skal vi sånn god flow som vi kommer på nå. Men du, da vil jeg gjerne at du skal stille et spørsmål til neste gjest. Mm. Og det er Yasin og Julie Maria, som har vært skuespillere i AFN. Mm. Nå skal de opptre i MGP for voksne. Ah, kult. Vil at du skal stille dem et spørsmål. Ok. Da har jeg et spørsmål til dere. Hvordan er det å være fra å gå da, fra TV, film, til å plutselig å stå på scenen under MGP? Det får vi svar på neste uke. Mm. Da skal vi videre. Fordi vi har en til som jobber her i Finn Fredag. Han har nyttårsforsett. Og lure folk. Fortsetter med Frekk Fredag. Han heter Torkil. Og denne uka så har jeg sendt han til Frogner skole. Der skal Shabnam lure 3 av klassekammeratene sine. Og du, helt ned. Ok, nå er like før 3 av klassekammeratene til Shabnam skal bli lurt. De blir ført inn i et rom hvor de må gjøre masse rare ting for å få lov til å møte kongen. Men han skal jo ikke møte kongen, han skal bare møte meg. Kom. Jeg heter løytnant Stenmark. Har dere møtt kongen før, eller? Nei. Er dere spente? Ja. Mm. Ja. Kongen er en veldig snill mann, men det er veldig viktig at når man møter kongen, at man opptrer korrekt. Har du dusjet i dag, eller? Nei. Kan du ta ut armene? Ja, det er godkjent. Hvis man skal hilse på kongen, så er det veldig viktig å ta deg først, at du bukker helt i 90 grader. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
1, 2, 3, 4, 5, ja, vent litt. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, oi, 7, 8. Ja, men her går fint. Da gjør vi en test, ikke sant? Når kongen kommer, så skal dere bukke dypt. Vær så god. Og du, helt ned, helt ned, helt ned. Fint, sånn, og så opp. De er helt sånn, dere. Så skal vi øve på å snakke til kongen. Kongen har en liten talefeil. Har du hørt kongen på TV før? Ja, liksom skurring, yes. Problemet til kongen er at han ikke klarer å si R. Så det som er med kongen, selv om han er en snill mann, så er han, synes han er veldig slitsomt og hele tiden blir minnet på at han ikke kan uttale bokstaven R. Så vi skal øve på en setning. Dere skal si uten å uttale R-en, da. Hvis dere skjønner. God dag, deres høye... Nei, kongelige høyhet. Kjære kong Harald. Okay. Velkommen til Fjongen skole. Kjære kong velkommen til Fjongli skole. Jeg fikk en melding her. Jeg har fått beskjed om at han er på vei hit. Nå? Ja. Han hadde lyst til å treffe dere først. Så jeg tror han er ikke så langt unna. Men da er det en siste ting når han kommer inn nå. Det som er med kong Harald er at det er ikke lov å se han i øynene. Ikke før etter at man er ferdig med å hilse på han. Skjønner du? Ja, blikket skal være der. Fordi det er en majestetsfornærmelse hvis man ser på han før man har fått lov. Greit? Ja. Ok, se ned. Gjør dere klare? Kommer han nå? Ja. Nå? Han var jo på vei, han var borte i gangen her, når jeg fikk melding. Så se ned. Nå skal jeg rope på han, jeg er sikker på han står på utsiden. Kom inn! Deres kongelige høyhet. Deres kongelige høyhet. Deres kongelige høyhet. Dere lurte meg med på super og frekk fredag! Ja! Jeg heter Mathilde. Jeg heter Anna. Jeg heter Jabal. Og vi er Lund og Frekk Fredag. Vil du gjøre som Shabnam og lure en venn, sender du en e-post til finfredag@nrk.no. Nå, Alex, skal vi gjette hva som er oppe i boksen. Fin fredag, Ines. Fin fredag. Du har 20 sekunder på å gjette hva som kan være magisk oppe i den røde boksen fra nå. Ok, er det stort? Nei. Er det lite? Ja. Det er plass til noe. Kan man bruke det som transportmiddel? Nei. Nei. Er det mindre enn en fotball? Det er plass til noe oppi her. Oppi her. Er det noe som kan trille? Noe trillekunst? Ja! Littegrann! Det var veldig bra, Ines. Er det en ball? Tiden din hadde svært gått ut, Ines. Åh, det var dumt. Det var veldig bra. Veldig bra. Vi skal si fin fredag til Rebecca. Hei! Fin fredag! Hvor ringer du fra? Fin fredag. Jeg ringer fra Jessheim. Jessheim. Der har jeg vært. Du har 20 sekunder til å gjette hva Alex har puttet opp i boksen fra nå. Er det magisk? Ja. Er det noe du kan ha på hodet? Nei. Er det kort? Nei. Er det kort? Ja, jo, ja. Er det en kortstokk? Er det kort? Ja, nei. Tja! Det var ikke kortstokk, men det kan brukes til trylling. Fortsett å ringe inn på 815-21-101 hvis du vil vinne det som er oppe i boksen. Nå skal vi se på Mia. Og der er det julemarked. Iben har vært kjempenøye og lagd en kjempefin ting som hun skal selge på julemarkedet. Mens Marie og Alex, de har ikke vært så veldig ivrige.
Ja, det ble kjempefint. Veldig, veldig bra. Så, eller, hvis du hadde tatt den litt mer til venstre, da tror jeg du får strukket ut. Så bra! Hei. Hei. Hei! Hva har dere tatt med? Vil dere se hva jeg har tatt med? Ja. Ja. Jo, ikke sant? Her er Maria Josef, gjetegutten, noen sånn dyr, engelen, de tre vismenn, og til slutt Jesusbarnet. Oi! Det var dødsfint da! Takk, jeg har holdt oss inn torsdag. Vi har laget... Hvor er de? Skal ikke alle ta noe? Jo, jeg har jo lagd den her. Så det er han som jobber i stallen. Så er det moren hans, og bestefaren hans, en tjukke bestefar med tjukk mage. Og Maria har jo lagd han her. Det er Judas. Judas, ja. Judas. Ja, da måtte bli ferdig, vet du. Se her. Oi! Hvem som har laget denne? Hei, jeg. Den er jo helt nydelig, men fantastisk. Så fin den er! Og nå, dette her, her har vi jo førstepremien til lotteriet. Dette her er førstepremien. Her er førstepremien til lotteriet, folkens! Kjempefin, altså. Veldig, veldig fin. Ja, og da var det tre nisser her, ja. En, to og tre. Nå åpner det. Kan ikke dere at dere lurer? Nei. Å, nå begynner det å komme folk. Hei, god jul. Oi, har du lagd det? Nei, jeg kjøpte på senteret. Men det var ganske dyrt da. Takk. Snakkes da. Nei, hei, hvor koselig å se dere sammen igjen. Og jeg har med kamera, kan ikke jeg få lov til å ta et bilde av dere? Hæ? Ta og sett dere litt nærmere hverandre. Vi må sette dere sammen, så ser dere liksom sånn. Det blir kjempekoselig. Kom igjen da, inn til hverandre. Så, og kan ikke dere ta på nissehuen? Og så smiler dere, sant? Smil da. Åh, så fint og koselig. Kom, skal vi synge? Åh, jeg synger som en ku. Nei. Vær sånn ikke det. Hei. Jeg bare tenkte... God jul, liksom. Tusen takk. Jeg har laget det selv, det. Åja. Ja, som sagt, god jul da. God jul, Lukas. Å, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Nei, for det var det skikkelig hardt. Ja, stakkars deg. Det trenger ikke være ekle. Hva da? Jeg bare... Det var ikke så mye å klage over akkurat. Det var det. Nei vel, god jul. Ups. Fortsettelsen av Mia ser du på nrk.no/mia. Nå skal vi si fin fredag til Mari. Hallo. Fin fredag. Fin fredag. Hvor ringer du fra? Fin fredag. Lier. Lier. Der har jeg også vært. Bra sted. Du har 20 sekunder til å gjette hva som er i boksen fra nå. Trillekort. Ikke trillekort. Blant annet. Åja, oh, det er mer. Det er mer. Trillesett. Ja! Det var kjapt, Mari. Veldig bra. Dette trillesettet kommer hjem til deg i posten. Og da kan Mari bli like god som deg til trille, Alex. Hvis hun øver mye, men hvis hun gir opp, så er det et bilde av meg der hun kan henge opp også. Du kan øve deg masse og bli nesten like bra som Alex. Du skal få se hvor god han er nå. Fordi han skal nemlig trille skikkelig. Wow. Det blir kult. Du blir med på det? Ok. Ok. Kan jeg være assistent? Du skal få lov å hjelpe til. Yes! Skal vi kjøre? Ja, vi kjører. Ja, ok.
vi sammen? Ja, vi sammen. Perfekt. Ok, men nå skal vi gjøre noe farlig og litt komplisert. Okay. Du skal hjelpe meg. Okay. Du skal gjøre et utbrytingsnummer. Du skal låse meg fast med håndjern. Okay. Og så skal jeg gå i en sekk. Ja. Så skal du låse fast sekken, ja. Og så skal vi se hvordan det går. Så vi trenger hjelp av en person til, Kristin. Ja, men Maren kan være med. Maren? Ja. Ok, da møter vi Maren. Ja. Dette blir spennende. Ja, Maren har alle tingene dine der. Perfekt. For nemlig, se her, sekken. En sekk. Kjenn at ikke det ikke er åpning i bånd. At sekken er hel. Ser du også, Maren? Ja. Ikke noe åpning. Perfekt. Vi legger den bare her. Så, håndjern. Viktigste delen. Ja. Lås meg nå fast med en kjetting på hver side av hånda. Knepp igjen hengelåsen. Er du sikker på dette? Yes. Der, ja. Ok, bra. Og så andre siden. Perfekt, skal vi se. Der, ok, da skal vi se. Sånn, der, så jeg ikke kommer til. Sånn, der, perfekt. Her. Bra. Ned. Ja, okay. Er det greit? Ja, det er greit. Drar dere sekken over meg. Og så må dere nå feste stålstangen. Ja. Gjennom hullene i sekken. Og sette en hengelås. Det er en hengelås på en siden, og sette hengelås på den andre siden også. Jeg tror Maren har gjort dette før, jeg. Så ikke kommer meg løs. Og en til der. Den var sånn. Testen ordentlig. Ok. Igjen. Så skal dere dra opp teppet når jeg sier ifra. Ja. Nå! Slipp! Veldig bra! Tusen takk! Så kult! Hæ? Det er kjempekult! Hvor lenge har du øvd på det her? Åh, ganske lenge. Ganske lenge? Ja, nå må øve å være kjapp. Ja, og så, men, jeg skjønner det ikke. Nei, du kan ikke avsløre det. Det er magi. Det er magi. Men du, når du begynner, hva skal de gjøre, de som gjerne vil bli så god som deg? Nei, da må de jo blant annet ta en tur inn på NRK Super på internett nå etterpå. For der har vi nemlig et lite magisk triks til. Ja. Til noen av de som ser på helt eksklusivt bare til dere. NRK Super-Edden skulle seks til fredag. Åh! Den gangen. Oh. Det er magisk. Oh. Det er noen som har vunnet musikkvideoduellen. Yes! Og det er Erik og Chris! Woo! Med Dra tilbake. Mm-hmm. Liker du de? Ja, absolutt. Du gjør det? Jeg har sett de mange ganger. Da må vi danse også. Ok, ja. Greit. Er du klar? Jeg er klar. Ja. Som
som holder unnslaft eller ble utsatt for unntatt av unntakene. Er vi utsatt for usanne utsagn og brutale budskap, og du satt i Newcastle uten alt dustprat. Da er det som om Gud skapte gutteprat som apparat for akkurat når du satte kursen du kan utenat. Glemmes det de andre kaller utgåtte vennskap, og du skaper goosebumps med armene utstrakt. Det er sånn det blir med tiden, vennene spres med vind. Så møtes vi og føler som om alle var der hele tiden. Husker godt hvordan ting var før, det er klart jeg savner det. Da fast telefon var det vi knyttet oss sammen med. Så kanskje vi kan dra tilbake for å føle selv, gjenoppleve stemningen og spenningen en lørdagskveld. Da vi snek på trikken eller løp på skinnene med flasker opp i sokker sånn at ingen hørte klirrene. Så kanskje vi kan dra tilbake. For vi var en gang beste venner, men du har blitt en jeg egentlig ikke kjenner lenger. Det er noe som ikke stemmer, visse ting jeg aldri glemmer. Spesielle sammenhenger, minner koster ingen penger. Jeg minner sandstrender, bassenger med solsenger. Man var ennå fotgjenger og trengte ingen bompenger. Satt opp telsenger og klimpret på gitarstrenger. Samlet alle fotballkort og var skikkelig tilhenger. Så kom første fest og jentene vi sprang etter. Første gang man klina og skrøt dagen etter. Husker hva han heter, duften av hår og gloss i lepper, og øl som vi gjemte på ryggen i slitne sekker. Så kanskje vi kan dra tilbake til vår glanstid på Eikeli, før tiden bare fløy forbi. Gjør nåtid til fortid før alt føltes så merkelig, og ikke bare møtes i ferier og under høytid. Så kanskje vi kan dra tilbake. Det tar tid å forstå. Tiden er de beste minner akkurat nå. Fortiden kan ikke nås, for tiden vil gå. Fremtid er minnene man lever for å oppnå. Fremtiden kan ikke spås, det tar tid å forstå. Men tiden er de beste minner akkurat nå. Så kanskje vi kan dra tilbake. Erik og Chris i Fin fredag. Nå, Alex, du er jo en voksen mann. Du har vært i stemmeskiftet. Hvordan var det for deg? Det var ikke sånn veldig spesielt, faktisk. Det gikk sånn ganske sånn smooth, som det heter, over. Men litt annerledes ble det jo, da. Litt mer voksen, litt mer voksen, magisk stemme. Men nå skal du få være med på Fin fredag sitt stemmeskifte! Og hvilken sang skal du synge? Vi må ha litt rock'n'roll, så det blir altså Dum Dum Boys med splittepine. Over hele linja, mandag hele året. Det er ingenting å le av, for jeg kan ikke la være. Splittepine!